Vi har endret Oslo, og nå skal vi endre Norge. De siste 5 årene har Miljøpartiet De Grønne sprengt grensene for hva folk trodde var mulig å få til i miljøpolitikken. Og lille Oslo har blitt et utstillingsvindu for resten av verden. I 5 år så har vi byttet ut parkeringsplasser med lekeplasser, med sykkelveier og med bedre kollektivtransport. Vi har gitt byen vår tilbake til menneskene, gjort gatene tryggere for barna våre, og gjort byen vår til et grønnere og triveligere sted å bo. Vi har fått rekordmange elsykler, elbiler og elbusser, ja til og med elferger og elgravmaskiner i byen vår. Samtidig har vi fått renere luft, mindre støy og gjort byen vår bedre. Men skal vi stoppe klima- og naturkrisa, så må vi gjøre mer. Vi har bare 9 år på oss før verden må ha kuttet halvparten av klimagassutslippene. Samtidig skryter regjeringen av at de har klart å kutte klimagassutslippene våre med 3%. Gang på gang ignorerer politikerne tidsfristene og advarslene fra klimaforskerne. I stedet så bygger de ned stadig mer natur, åpner stadig mer flere oljefelt, og fugler og hvaler kveles av plast. Folk vil ta vare på framtida. Flere og flere vil ha ekte og radikal klimapolitikk. Det vitenskapen forteller oss er i praksis at det eneste ansvarlige, det er å være radikal. Derfor stiller vi til valg på Norges mest radikale klima- og miljøpolitikk. Norge kan bli et av verdens første utslippsfrie land. Vi kan stoppe naturødeleggelsene og starte å reparere. Men hvis vi skal klare det, så trenger vi et parti som setter miljøet først i alt det vi gjør. Som stopper politikerne fra å åpne opp stadig nye oljefelt og motorveier. Som restaurerer naturen. Og som sørger for at vi får ned overforbruket vårt og rovdriften på planeten. Det finnes bare ett miljøparti. Som ikke bare sier at klimakrisen er vår tids viktigste sak, men som viser at vi mener det i praksis. Sammen kan vi endre verden. Gate for gate, nabolag for nabolag, by for by og land for land. På 5 år har vi endret Oslo for alltid. Nå må vi ta den grønne bølgen til Stortinget. Neste høst er mitt mål å stå her som en av mange grønne stortingsrepresentanter og ta de grønne superkreftene våre for alvor inn i norsk politikk. Men da trenger jeg din hjelp. Vi kan alle gjøre noe for miljøet i hverdagen, men de store løsningene er politiske. Og det viktigste valget du kan gjøre for miljøet er når du stemmer i et valg. Stem grønt.